legende, en helt fra Stavanger. Et hardbarka rockeband fra Trøndelag. De har en ting til felles, udødelige sanger. Og derfor så skal de bli hyllet i dag. Den første har vunnet 3 spellemannpriser. Hun er praktfullt poetisk og grenseløst bra. Hun har bergtatt oss med sine ærlige viser. Ønsket henne inn i Rockheim Hall of Fame. Og nettopp nå var tiden endelig inne. Vi føttes på en reise, på en reise over land og jorden. Her skal vi få land seg skinne. Hun har skrevet 100-talls utløse låter. Med kjærlighet, lidenskap, lengsel og savn. Og kunne jeg skrive på himmelen nå, Kari Bremnes, så skrev jeg ditt navn. Og nå blir det party, for nå skal vi hylle en av Rogalands største og viktigste menn. Og nå tror du vel sikkert det er Christian Wahl. Men nei, det er han fra The September Venn. Han vokste opp i Stavanger. Popstjerne drømmer, og det tok ikke lang tid før drømmen ble sann. Nå synges det i alle barer i Norge. Han er kjent som en velkledd og stilbevisst herre, som alltid serverer et eksplosivt show med kvinner som Frøken Vilke, Annabel, Lydia og selvsagt The Birmingham Hall. Ja, i snart 40 år har han pumpet ut slagere, og tiden har gått så forrykende fort. Og iblant var det rykter om langkrig i Nashville, men han står gjerne til ansvar for alt han har gjort. Finale ville være komplett uten solo-gitare.